Hallo, nå er det julaften, og jeg tenkte at jeg vlogger jo nesten aldri, så hvorfor ikke vlogge litt i dag? Fordi jeg har ansvaret for video denne dagen, og jeg har ingenting klart, men da er det litt hyggeligere å vlogge litt kanskje da, eller? Hæ? Jeg er hjemme hos mamma og pappa, og jeg bor på biblioteket, slags bibliotek i hvert fall. Jeg så da jeg våkna i dag at det lå en liten julesakk ved siden av hjelmen jeg stjal i militæret. Jeg synes det er imponerende at jeg har klart å snike den inn uten at jeg har merket noe. Men la oss unboxe denne julesokken. Ja, her ser vi da en julesokk. Jeg kjenner det er noe inni her. Jeg er svært spent. Jeg er 26 år gammel, men ikke mye har endret seg fra da jeg var 6 år gammel. En clementin eller mandarin. Jeg husker ikke helt hvilken av de to fruktene det er vi har her. Jeg setter den der. Og en pakke. Og, nei, det var det. Da legger vi den innpakningen her. Hva kan være inne i pakken, men tro? Oi, en pakke. Altså tidlig på morgenen. Det kjennes... som forskjellige biter av forskjellige størrelser. Åh, se på det der da. Ikke verst. Masse forskjellig godteri. Jeg får ta og lure meg noe ordentlig mat først. Jeg må bare... Hva skulle trøtte trynet mitt litt? Rett og slett begynt å bli jul før jeg begynner å spise godteri i sokken. Som jeg synes det er veldig utrolig at det at den, hvordan så jeg, hvordan kom nissen seg inn dit? Hvordan nissen vært der? Nissen har vært i sokken. Nissen er overalt. Ja, men hvordan? Nei, hvordan? Jeg svakner Pipa. Ikke. Pipa. Han sier nissen har hatt en tendens til å henge sokken på døra mi på utsiden de siste årene, kanskje. Men i år så hadde nissen lagt det sånn rett ved hodet mitt. Ja. Jeg er litt bekymret for at han nissen klarte å snike seg inn for meg. Ja, nissen. Se på det her! Det ser ut som en oversky av sommerdag på Teneriff. Men sånn er nå det. Drittvær er hver det år, så det må få lov. Sitte litt mer på julepynten bortover her. Her er piano som jeg kan spille på. Med litt koring også. Her etter oppå her, så står det ekstremt mye julepynt på ekstremt lite areal. Se på det her! Det er så sjukt mange engler! Men det er veldig koselig det da. Det er koselig. Hva har du å si til englenes forsvar, mamma? Det er veldig mange av dem. Vi passer på at nissen beveger seg ut av hjørnesiden. Åja, herregud, den her er nissehylle! Det finnes ikke noe som heter for mye julepynt. Det ser ut som et museum av nisser. Altså den moderne glassnissen der, den trestubben der. Herregud, så bra. Trestubben har han Kristian. Ja, det er det, ikke sant? Det var det jeg skulle til å si. Broren min, vet du, som har den veldig kule Instagramen, og som har laget logoen på kanalen vår, han har laget den her. Dette er et par år siden, så han har blitt veldig mye bedre på de to årene. Han var 2 år. Ja, ok, ja. Da han var et par år, ja. Eller var det et par år siden? Åja, det sier pappa at du ikke får lov til. Pappa er veldig streng på at lyset ikke skal tennes før klokka 5. Men skal vi la det være sånn? Så da tror jeg han drar fra familien. Vi må slå av. Det har ikke skjedd. Men her kommer du til å se. Det har ikke skjedd. Han kommer til å se igjen. Ok, jeg må finne noe frokost slash kaffe. Oppe der nå så er det 3 minutter til Askepott. Men jeg skal ned her med saften min. Her, vet du, er mitt gamle svevehjem. Og her tok jeg opp mye i sommer. Og nå skal jeg sitte her og gosse meg. Det er helt godt rummet. Det er starten på jula, sier det. Nå skal jeg spille Dungeon Defenders 2.
Og der ja, vi inne i Dungeon Defenders. Vi på wave 7 av 7 på intens vanskelighetsgrad, så nå skal jeg bare bygge de siste oppgradere de siste beskyttelsene. Jeg har plassert ut masse tårn med alle de forskjellige karakterene mine her, og det føles godt. Det her da min sånn squire, som det heter. Jeg har alle i level 50, bortsett fra squire, så jeg driver og leveler opp han da, så tårnene er bygd med de level 50 karakterene mine. Sånn, og sånn. Og så er det bare kadene til squiren da. Så nå skal vi bare gønne på med den siste waven og håpe på det beste, si. Ok, yes. Nei, der ja. Oi, sånn. Kan vi oppgradere den da. Men jula er i gang. Jeg skal selvfølgelig ikke sitte her og spille hele jula, men litt grann spilling hører julen til, spør du meg. Og jeg gleder meg nå veldig til søstra mi kommer, og ektemannen til søstra mi kommer, og broren min kommer, og forloveden til broren min kommer. Så gleder jeg meg til vi setter oss ned og spiser den der julemiddagen da. Så gleder jeg meg til å åpne pakker, og gleder meg til å spise pinnekjøtt, og gleder meg veldig til i morgen egentlig, nesten allermest av absolutt alt. Første juledag, da kommer alltid masse familie på besøk. Og så var det gøy, det var ikke mye vlogging, men det var gøy å vlogge litt. Det en morsom ting, jeg har alltid tenkt at en eller annen gang skal jeg begynne med YouTube, men tanken har alltid vært at jeg skal gjøre det, at jeg skulle liksom vlogge. Det var først når Henrik kontaktet meg og sa at vi skulle starte en Let's Play-kanal, eller spurte om jeg ville være med å starte en Let's Play-kanal, at det ble en ting. Så var det gøy å vlogge i dag. Kanskje jeg skal vlogge litt mer hvis dere synes det gøy. Oi, nå dør jeg nesten. Fordi det morsomt for meg, selv om den sikkert var litt sånn kort og litt informativ den i dag. Da er jo julaften, vil du ikke bruke hele dagen på å gå rundt med et kamera heller. Så håper jeg i aller høyeste grad at dere har en helt fremragende jul, så skal jeg i hvert fall få han squire min i level 50 i løpet av jula også. Der tror jeg vi blir ferdig med brettet. En fiende igjen, hvor er han? Der er han. Åh, han står der, ja. Og er skikkelig døv. Står utenfor alle tårna mine. Jeg bare setter fyr på ned, vet du. Åh, nei, vet du. Kom igjen, da. Og der, ja. Er vi ferdig? Klarte vi det på intens, og jeg går nok opp en liten level, håper jeg. Håper det. Skal vi se, skal vi se, skal vi se, skal vi se. Oi, jeg må få en kiste da, Der er en lille kiste, det er bra det, vet du. Det er bra det. Og level 42. Et steg nærmere. Det er deilig. Folkens, jeg håper dere har en helt fantastisk jul. Om dere ser det her etter jul, så håper jeg dere hadde en helt fantastisk jul i 2015. Om dere ser det her julen 2020, så håper jeg dere får en fantastisk jul da. Om dere ser det her i 2035, så håper jeg at alle julene deres har vært veldig bra fra 2015 til da. Egentlig for så vidt fra dere ble født. Jeg håper alle julene deres er bra. Ok, vi elsker dere. Ha det bra!